Ekte pitcher. Vent, må la oss ikke være til. Ja. Får du glemme den snart også. Nå på det. Der. Der. Er det ikke? Dæven steike, det vil jeg si. Det var litt av en salve. Drops. Drops, nei. Jeg hater drops, jeg. Det føles helt... Glass over det. Jeg kommer aldri til å se det igjen. Det er du helt sikker på? Selvfølgelig er jeg sikker på det. Men gratulerer. Skal vi ta på en fire glass vin, da? Hva faen er det her? Her er en som treffer den slår ikke noe. Jeg var med glasset! Å, fy faen. Nei! Gidder du hente hagle, eller? Var det besen? Neida. Å, fy faen. Gidder du hente hagle? Må ta meg etter den. Det er jævla bekk her, vet du. Fy faen. Ikke noe kjøtt. Ikke noe kjøtt. Har du sjansen likevel, eller? Nå har du kastet. Hæ? Nå har du kastet, egentlig. Flaska. Lager du vegetarmat? Ja, det er jo kjempelett. Det er jo bare å lage mat med kjøtt uten kjøtt. Så bra. Jeg så jo bare flaska. Doink, doink, boink. Faen, tenk om jeg dukker der, da får du få jo. Da hadde jeg dæmmet land. Ja da. Jeg vet Hva var det ikke? ikke til deg, Selene. Og jeg fikk ikke til den grønnsaksmousseten. Du gjorde ikke det. Den motsatte av